Night Sky var en av de første VR-appene som fikk stort gjennomslag på verdensbasis. Her kan du se stjerner og stjernebilder på himmelen, samtidig som du fører mobiltelefon rundt og ser på himmelen rundt deg. Nå har også denne appen fått AR-funksjonalitet. Her står jeg på verandaen hjemme og titter meg rundt mot himmelen, med stjerneklar himmel selvfølgelig, og jeg kan da se at disse stjernebildene blir lagt oppe på virkeligheten.